Wanna shake the ground. Wanna break away, let loose. I'm tired of waiting. Hallo og velkommen til en ny videoblogg. I dag skal det handle om bryllup. Bryllupssesongen jo I gang for fullt, og det veldig mange som kanskje lurer litt på hva de skal ha på seg I et bryllup. Det alltid litt vanskelig å vite, eller vanskelig å finne ut. Så jeg har rett og slett handlet inn litt forskjellig, som henger bak meg her. Tror det blir sånn cirka 10 kjoler til sammen, som du forhåpentligvis kan bli litt inspirert av, og som kan gjøre valget ditt litt lettere når du skal være gjest I bryllup I sommer. Det jo noen regler å forholde seg til, men mitt inntrykk I hvert fall at de kanskje har blitt mer og mer viska ut sånn etter hvert. Det ikke så veldig strengt lenger, men det allikevel noe jeg tenker på før jeg bestemmer meg for hva jeg skal ha på meg når jeg gjest I et bryllup. For det første så det veldig viktig selvfølgelig å ikke overskinne bruden. Det er det sjelden noen som gjør, for bruden uansett alltid så fantastisk flott på en så fin dag, så det burde jo være enkelt å unngå. Du skal selvfølgelig ikke bære hvitt, du skal ikke ha sort, og så det selvfølgelig rødt før I tiden, så betyr jo det at da hadde du hatt deg med brudgommen. Det vil vi helst unngå. Så hvis du klarer å bare tenke litt på det, så tror jeg det skal gå ganske fint. Hvis det sånn at du likevel har lyst til å gå med noe som ganske hvitt, eller sort eller rødt, så mitt absolutt beste tips å bare spørre brudeparet. De fleste har et godt forhold til bruden eller brudgommen uansett, så det aldri noe I veien for å spørre hvis du usikker. Uansett, jeg skal ikke prate mer nå. Vi skal se på de kjolene jeg har kjøpt inn, og så håper jeg at du blir litt inspirert. Wanna shake the ground. Wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All the neon signs, now they shout to me and you to write our story. Shape the new. Do you wanna come along with me? Come along with me. Do you wanna? And we ain't got nothing, gotta do something, get it right. Gonna keep on running, grab the fun and live it light. And tomorrow's far away. Should I let the party fade? And we ain't got nothing, gotta do something. Restless mind, and now I won't let go. So let us be crazy before we're cold. You can take us out, your doubts won't hold us down. Cause we're gonna light up the sky where we go. Oh, oh. Do you wanna come along with me? Come along with me. Do you wanna? Something, get it right. Gonna keep on running, grab the fun and live in life.
to me and you to write our story, wanna shape the new. Alle kjolene jeg har plukket med meg denne gangen her. Jeg håper at du fant noen du likte. Kanskje en eller to eller tre eller... Jeg likte I hvert fall alle sammen veldig godt. Tusen takk for at du så på. Vi ses snart igjen. Ha det!